Jeg heter Bjørnar, og jeg er utdannet sykepleier. På fritiden min så liker jeg å gå på tur. Det kunne jeg ikke gjort uten helsevesenet. For noen år siden så ble jeg alvorlig syk og havnet på sykehuset. Behandlingen jeg fikk var helt fantastisk, for de som jobbet der så ikke bare sykdommen, men så meg som person. Da jeg kom ut hadde jeg bestemt meg. Jeg ville bidra for å gjøre hverdagen bedre for andre. Derfor er jeg sykepleier.